God dag. Nå jeg ute i hønsegården, og her bygger vi et lite ekstra hønsehus. Er i gang. For vi har jo hentet kyllinger, og de må ha et sted å være før de skal inn til de voksne som driver her. Noen av dem. Og spiser. Planen min nå er at jeg skal sette 2 tomatplanter i en balje sammen med noe krydder. For det er også å sette det inn i tomatdrivhuset mitt, som er her. Så da setter jeg i gang. Jeg begynner med å lage drenering. Tomaten er jo glad i god drenering. Så da har jeg plukket kongler. Koster meg ingenting. Og egen skog, så er jo det helt perfekt. Da heller jeg hele bøtta oppe her. Jeg har prøvd kongler på de andre tomatplantene inne i drivhuset, og det ser ut som de trives veldig godt med det. Sånn. Da fortsetter jeg med å ta oppi litt jord. Sånn. Og så må jeg finne denne beryktede bokasjen, da. Jeg tar ikke så mye, for det er ganske kraftig. Sånn. Og siden jeg er i hønsegården, så kan vi jo plukke opp litt bæsj. Hønsebæsj. Helt fersk hønsebæsj. Bare et par. For hønsebæsj er veldig kraftige saker. Sånn. Nå skal jeg prøve ikke å snusle så fælt, for det er akkurat tydelig. Sånn, og så fyller vi på litt mer jord. Sånn. Så var det, tenkte jeg har 2 tomatplanter oppe her da. Der var den ene. Så skal den få litt pil og støtte seg på.
Nei, du, hønemor. Kan ikke du spise opp jorda her, da? Sånn. Da løfter vi kassa inn her, så vi redder det fra disse hønene. De er jo veldig nysgjerrig, så fort det er noe nytt, så er de der. Sånn. Da trenger de litt støtte. Kan vi ta oss litt hansker, da. Så var litt hyssing. Så mente jeg hadde en liten kniv etter her. Eller kanskje det var her. Det er viktig at tomatene får god støtte. Så trives de ikke. Det lukter så godt. Så kan du knipe litt blader. Jeg er ingen ekspert. Jeg bare gjør ting jeg tror er riktig. Så prøver jeg å lese plantene litt om hva de synes om det, og så blir vi enige til slutt da, hvordan de vil ha det. Sånn. Og så tenkte jeg å ha noen urter. Noen urter som er i fint samspill med tomatene. Da tenker jeg å begynne med basilikum. Og tomat og basilikum skal jo være liksom en god match. For de drar god nytte av hverandre, sies det. At det skal bli bedre smak på basilikumen. Den kan bidra til å holde enkelte skadedyr unna. Så vi får se. Basilikumen kan også vokse og bruke tomatplanter som støtte. Det er jo som livet generelt. Det er alltid godt å ha noen å støtte seg til. Da strør jeg den egentlig bare litt oppå jorda, og så tar jeg noen tynt jordlag oppå der igjen. Jeg tar den liksom på hver side av tomatplanten her. Jeg bruker alltid flere frø, for da er jeg sikker på at det blir litt frodigere. Sånn. Det var basilikum der. Så tror jeg tar litt her også.
Sånn. Og for å være helt sikker på å huske hva jeg driver med her, så har jeg tatt vare på noen ispinner. Så kan det være lurt å skrive. Basilikum. Jeg skriver rød, eller lilla. Ja. Lilla, altså datoen i dag, 22. juni. 2025. Sånn. Og på den andre siden så tenkte jeg å sette, eller så salvie, eller salvia, er det vel den, nei, det er jo salvie på norsk. For den også er jo med på å bekjempe skadedyr. Og det kan også brukes som, ja, det skal være sunt. Et sunt krydder for oss mennesker også. Kan brukes som te. Så den kan vi også prøve, tenkte jeg. Den er faktisk, så kan den også være med å stimulere veksten på røttene på tomatplantene. Dette har jeg ikke prøvd før, så dette kan være spennende. Og se om det stemmer. De blir ganske høye da, 60 centimeter. Da tar vi et par her, og så på baksiden her. Så er det gøy med litt sånne nye prosjekter da. Og her er det ikke noe fasit for noen ting, for min del. Jeg gjør det litt for å prøve ut litt da. Man leser jo både det og det andre, og så er det det som virker der, og det virker ikke der. Så gjør man sånn der, og så det går ikke der. Så da tenker jeg at, ja. Det skal du ikke prøve. Ha det litt gøy. Sånn, strø litt tintur oppå. Så er det pass på at hønen ikke kommer inn her da, for da er det nok ikke mye igjen av hverken tomatplanter eller frø. Sånn. Og så ny ispinne. Salvie. 22.6.25. Sånn. Der. Så vann. Så tappet jeg vannet i stad. Så da er det ikke iskaldt, for tomatplanter er ikke så veldig glad i sånn iskaldt vann. I hvert fall ikke mine. Jeg er mest glad i litt sånn romtemperert. Litt lunka vann. Så at den får litt vann hver dag. Nå har ikke jeg noe sånn fancy vanningssystem, så da må jeg gå og vanne selv da. Og det er jo koselig. Kan vi prate litt med plantene nå? Sånn. Der. Nei, da sier jeg meg fornøyd.